Video 5 del 1. Hvordan er alt dette fjell og sjøen? Velkommen til studioet mitt. Mitt navn er Ben Saber. I dag skal jeg vise deg hvordan er alt dette mountain og innsjøen. I dag skal jeg male med like tiksakrylliks, og jeg bruker disse fargene. Akrylsort lakk. Titanium hvit maling. Platalocyanin blå maling. Ultramarin blå maling. Mørk magenta maling. Brighat kadmium gul. Brent umbra maling. Mørk kadmium gule. Medium kadmium gule. Kadmium orange hue. Medium kadmium rød. Mørk lilla maling. Magenta fiolett maling. Jeg skal bruke syntetisk nylon pensler. Jeg skyller mine pensler med vann. Jeg blander akrylmaling med vann. Jeg bruker papirpalett. Denne leksjonen fortsetter i del 2.